veldig flink. Den er 25 cm. Den har jeg ikke truffet ennå. Er den direkte til høyre? Ja, den er rett til høyre, imellom to imellom to busker. Naturlig nok. Du ser ikke tauet i noe sånt. Det er en rød liten prekk i... Skal vi se... Ja, du skal bare ta... Bare før deg bortover en god del. Så ser du en buska som er liksom bare en sånn rått stubb som står. Ja. Og der henger en rød, pitte, liten durt imellom. Der, ja. Fin, ja. Kom. Ja! Da har vi en steiket tyke været. Sabla, den er 25 cm på 745 meter. Ja. Da er man bra inne på. Da, men det er godt. Fytte faen. Jeg har tre klipp mot høyre. Nei, mot venstre. Du har null vei. Ja, det er jo den. Du ser ikke, du har den gangen langt. Den går opp i... Oppi der. Ja. Ingen lyd. Å, oh, Gud hjelpe, så har vi da lyst til å treffe det. Ja! Å, 1010 meter. Da skal jeg ta ett klikk opp til, og så skal jeg ta... Hva du gjorde nå? Oppe på venstre hjørne klikker jeg. Ja, rett inn på meg. Nei, jeg er bra inne på. Her var du da. Da er det å prøve på lille gangen på 760 meter. 25 ganger 25, sant? Ja! Den lille? Ja. Det er andre lyd. Ja, ja, for han er jo mer kompakt. Nå treffer jeg ikke det. Den lille heller. Oi, nei. Den lille? Ja. Mett i den lille. Det er som en kirkeklokka, du. Hæ? Det er som en kirkeklokka, den her. Bare du skjuter når du er klar. Åh, den var fin. Det er 760 meters gang.
Var det på 1000? Ja. Ja. Tøft. Nå, nå når det ble mørkt, så var det bestemt deg for å vinne. Jeg ser det nok. Ja, det er bra. Mykje mirasj og nesten usynlig. Jeg er super fornøyd.